Den gode følelsen fra i går fortsatte på mange måter i dag med et fantastisk sølv til skiskytterlaget vårt. Vi fikk en historisk seier i ishockey og en litt lei fjerdeplass i kombinert. Med meg i dag så har jeg Dagbladets sportskommentator Tom Stalsberg. Velkommen til deg. Takk skal du ha. Og ikke minst YouTube-stjernen Dennis Vareide. Velkommen. Jo, takk, takk. Aller først så skal vi se på feiringen til hoppguttene våre etter gullet i laghopp i går. Og de ble altså invitert til fest på The German House, der tyskerne ville ha Støkkel, som også er kjent som musiker, opp på scenen for å synge en sang. Og treneren, han var ikke vond å be. Nei, det er jo frekt å synge Rocketman, men du tenker på at Trump kaller Kim det i Nord-Korea da. Det er liksom bare to timer unna, så det tok nok litt av. Ja. Ja, Dennis, du var jo i Sør-Korea inntil nå nylig på fredag, der du jobbet en del med nettopp OL. Ja. Var du redd for Nord-Korea? Nei, jeg var ikke det. Jeg går ut ifra at det var ganske grei sikkerhet. Jeg tror nok amerikanerne og Sør-Korea passet på i tilfelle naboen skulle bli litt for sinne. Men jeg var ikke så veldig redd for det. Jeg var mer redd for sykdom, da, så jeg selvfølgelig greide å få. Da. Men hvordan var det å være så tett inn på dette vinter-OL, som har vært så historisk på mange måter? Det har vært kjempegøy. Det var jo en opplevelse å liksom få se noe så stort som olympiske leker live. På en måte, da. Jeg fikk jo til og med vært på German House, ikke samtidig som de gutta der, da, men liksom å se hele opplegget rundt, da. Ikke bare anleggene, men liksom hele systemet, hele byen, alle de byene. Det var ikke bare Pyeongchang, det var jo Gangneung og alle de småstedene rundt, og liksom hvordan hele stedet liksom er helt omvelta, da. Til å bare være OL overalt. Det var spesielt. Men var det mye publikum, da? Altså, både ja og nei. Jeg har sett at det er en del klager på noen av grenene at det har vært lite, og det er jeg helt enig i. Noen steder skjønner jeg at her var det jo veldig tomt, og på andre steder så var det jo stappa fullt, da. Så det virket som de var engasjert, men jeg tror det er veldig mye sporter, så jeg tror ikke sørkoreanerne er like interessert i som oss, kanskje. Spesielt de norske grenene, som vi er veldig godt liker, da. Ja. Men på en sånn short track, da, som jeg så, der var det jo stappa fullt. Og som på, jeg var så aking, der var det også helt opp til randen. Og det var kanskje ikke en så gøy livesport å se, da, men det var mer enn nok folk på de stedene, i hvert fall. Ja. Men du var jo mest på jobb for Eurosport, men fikk du tid til noen fritidsaktiviteter også? Ja, altså vi var ganske tettpakka. Det var jo to grener om dagen å se, da. Men vi fikk bitte litt fritid. Jeg tok den lille fritiden jeg hadde på å stikke langt unna på et fiskemarked og prøve å lage en sånn YouTube-video for å finne det de kaller for en penisfisk, som da rett og slett det er en fisk som ser ut som en penis. Vi fikk bildet opp her nå, det er altså når den er sløyet. Ja, den er sløyet, da. Men ja, når den ikke er det, så ser det ut som en, det ser rent ut som en penis. Og det var smakte interessant. Det var ikke så god smak. Smakte interessant, det må du utdype litt. Hva vil jeg si? Ja, det var sammenlignet da med en fisk vi har i Norge. Smaker bedre enn min norske. Det gjør det, ja. Ja, det var ganske til og med bedre enn makrell? Ja, vi har det ish. Jeg vil si at det var hardere å tygge igjen her, da. Det var hardt å tygge. Men var det en delikatesse, eller var det mer en sånn show-off-fisk? Jeg tror at det var show-off, for de lo ganske godt. Og det var masse av de kule fiskene, og så var det sånn at det finnes fisken gjemt ned i hjørnet der. Og de begynte å le veldig med bare det jeg skulle ha. Ja. Så det er show-off. Ja. Jeg tror det. Men Tom, det eneste medaljehoppet vi hadde etter hoppet i kombinert i dag, det var Ribar. Men selv om han klarte å holde ganske godt følge med den tyske trioen, så glapp altså medaljen. Ja, jeg håpet jo veldig på han, da. Men han er jo veldig ung også, da. Han er jo akkurat fylt 20, og om 4 år så vinner han gull. Men Tyskland i kombinert er jo gode. Og når du skal jobbe mot 3 som kan gå litt teamwork, men det er klart det er surt med fjerdeplassen. Jeg trodde kanskje han skulle få en fortjent bronsemedalje, men han kommer. Helt klart. Og han har bare på en måte vært på den internasjonale arenaen i noen år. Så
Torsdag så venter lagkonkurransen i kombinert. Ja. Hva er forventningene til Norge da? Norge har jo gjort det bra i lag før. Jeg er litt usikker på, altså Riiber, ja. Men det har jo skjedd mirakler, selv om vi i Dagbladet ikke tror på mirakler, i OL i lag. Altså vi har hatt flere stafetter der noen har sviktet, men noen har tatt igjen sånn seneste dag. Vi skal vel innom skiskyting også. Jeg er forsiktig optimist, jeg. Men, ja, men så med tre tyskere første, andre og tredje plass. Men klart, du må få det til i hoppbakken, og du må få det til, det er jo opplagt, du må få det til i begge grener. Og med disse, altså bronse, sølv og gull til Tyskland, ja, så er vi altså, vi har like mange gull som tyskerne. Vi vinner fortsatt på totalt med 29 mot 23 medaljer. Hvordan blir denne medaljekampen? Jo, men tyskerne driver jo også med, altså det kan jo, du så jo, de driver med bob og sånne ting, det gjør jo ikke vi. Altså vi må begynne med bob og aking og alle de tingene der. Det er jo store idretter altså, bare for det jeg har sagt, men særlig mellom Europa. Helt enig. Ja, du har noe ordentlig lag der også. Ja, og jeg så jo på, faktisk på Torbob i går, altså da var det tyske, polske og Kanada, og da var det jo delt gullmedaljer mellom Tyskland og Kanada, og det var, altså da du ser, det er som curling som jeg skal innom, jeg ser jo Bob hvert fjerde år, men når du ser de siste runna som det sikkert heter der også, så blir det jo faktisk spennende. Selv om det, de kan ikke vite om de vinner eller ikke, men også lurer jeg på hvordan de klarer å styre den her bobben. Så, men Tyskland og Norge, medaljer, det blir spennende. Blir det en brutal medaljekamp? Den er jo allerede brutal, de tar jo veldig mye. Det sier jo, viser jo også hvor stort, hvor stor bredde det er i Tyskland og Norge når det gjelder idretter. Da. Selv om vi ikke er på bob og hva du var på igjen? Aking. Aking, ja. Og så skelten ble også ja, vært. Men det deles jo ut også veldig mange medaljer i langrenn og skøyter, da. Så, og der er vi ganske gode. Så jeg tror Norge sikkert går med en medalje mer enn Tyskland. En gull mer. En gull mer. Ja, jeg håper det. Men vi må jo snakke om skiskyting, som var utrolig spennende. Vi fikk jo altså da sølv, men det så litt stygt ut der en stund. Ja, og så bare for, hvis jeg kan si det, jeg liker den blandede stafettene. Det synes jeg er veldig ordentlig, og dere har snakket om det før i sendingen også. Jeg vil gjerne ha det i lagopp med jenter og gutter også, for jeg liker den mixen. I dag så startet dessverre jentene, men sånn er det jo de stafettene vi har hatt, så har det vært... om det er herrer eller damer, så er det noen som ikke har dagen. I dag var det dessverre Olsbu og Eckhoff som gjorde det. Jeg skal ikke si at du ødela for gutta. Nei, da gjorde de ikke det. Nei, men det, sånn er det, og de var kjempelei seg. Men de gjorde sitt beste, men de skjøt seg så vanvittig bort. Men så kommer jo Tingnes Bø, gikk superetapper og skjøt bra. Og så kommer Egil Svensen, som har sagt at han har jo vært lite motivert i det siste. Og så fikk han en bronsje, og han gikk altså. Forkad, franskmennene, fikk vi ikke gjort noe med. Altså, Forkad, han ser ut som han skyter alle fem blinkene på ett skudd, han. Det er helt vanvittig å se på. Så du det? Nei, jeg har ikke fått sett det, men det høres. Han er jo ganske mye overlegen, ja, altså. Jeg synes at sølv der var helt fantastisk, og særlig ut fra utgangspunktet. Du må vel si at Martin Forkad fortjente det gullet. Klart han gjør det. Han er jo den beste. Han er bare superduper god. Både på standplass, både liggende og stående, og i sporet. Da har du fortjent gull. Men tror du det er noen sjanse for at han tar igjen vår egen Bjørndal som er ritter? Han har altså 8 gull i skiskyting, mens Forkad har 5. Ja, blir altså, han den nye kongen? Nei, Bjørndalen kommer sikkert til å være med i OL om 4 år, og da tar han 2 gull. Comeback. Ja, comeback i en alder av 55, nei da. Men det var noen spekulasjoner kanskje for hva du skulle tenke på i seg, så jeg vet ikke det. Men hvis han har vært god over mange, mange år, så hvis han fortsetter, så blir det nok han den nye skiskytterkongen. Det tror jeg nok. I går så snakket vi en del om hvor man er fra i Norge, hvor mye det har å si for om du blir en olympisk mester i et vinter-OL, og vi fikk jo Bergen, fikk, sier vi, for jeg er fra Bergen, men Bergen fikk sitt første vinter-OL-gull i går, og vi skal snakke litt mer om det nå, fordi få miljøer produserer like mange OL-utøvere som Lillehammer gjør, og spesielt imponerende er det å se på hoppstatistikken, der 3 av 4 individuelle hoppmedaljer fra Pyeongchang hører hjemme i byen ved Mjøsa. Både Storbakken og Lillebakken her. Sletta han er på her. Går inn med sko i dag.
Ikke noe problem med Erbjørn. Velkommen til Håkonshall. Kjempesesong, jo. Tusen takk. Alle som er med i OL i Pyeongchang. 18 fra Lillehammer, og så er det 12 fra de andre skolene, så 30 totalt. Bestemte meg vel når jeg var 11 år cirka, nesten 12. Jeg visste ikke at det var for Lillehammer, så hadde nok sannsynligvis ikke hoppet av World Cup og i hvert fall ikke vært i OL. Nå er vi kult. Setter utfor fra bommen opp toppen der, og så synes vi nedover i 90 km i timen. Ja, da er det bare ut og fly. Det at vi har bakken her, og hallen nede, litt lenger nede her, det er veldig viktig. Måten hallen er lagt opp på med at de beste som er på toppnivå i verden, og de som er litt dårligere eller er skoleelever, at vi trener sammen hver dag, og vi kan lære av de beste hele tiden. Det tror jeg er veldig viktig. Vi har god plass da. Her da, på den betongen her sånn. Her er det blitt gjennomført en god del treningstimer. Alle trener på samme sted. Det er god plass. Sånn at alle skihoppere på Lillehammer rom ser de beste trene. Det handler mer om å ikke stå i veien og ødelegge for utviklingen til en del utøvere, enn det er å skulle drive det fram. For den driven, den må de utøvere ha selv. Nå går vi på vei inn mot treningsrommet. Det er jo dere kjelleren her, stort sett hopper av livet da. Takk for det. Her er mange timer på knebøystativet. Av forskjellige varianter. Det er jo kanskje det som har endret seg mest, spesielt for Maren sin del siste året. Hun begynner å bli en voksen utøver, kan mer og mer selv. Og fra å kalle det instruere en del nå, så er det bare en samtalepartner egentlig. Vi prøver å kjøre samme modellen fra Sille som vi har hatt. Vi føler at Maren har hatt suksess med. Da. Tanken bak alt med at vi skal bli selvstendige utøvere er at vi skal kunne bli så selvstendige til slutt, at vi klarer å trene oss selv og vet hva som er best for oss selv hele tiden for å bli best mulig. Her er vi i klasseromsgang. Der har vi da for eksempel et klasserom som er oppkalt etter en av de olympiske deltakerne, Emil Hegle Svensen. Den ledende skolen i Østerrike, det er Skigenova som ligger i Stams. Sjefen for hopperne på Stams, han har begynt å snakke med de norske om den modellen, hvordan gjøres det i Norge, hva er som skjer på Lillehammer. Lars Bystøl, han var jo i OL i 2006. Her har vi oversikten over NTG-elever som var med i OL i Sochi. Totalt antall elever var flere i Sochi enn Pyeongchang. Vi ivaretar unge utøvere. Vi ivaretar utøvere som er i videregående alder. Vi ivaretar utøvere som er ferdige med videregående skole, som nå har et kjempegodt tilbud på høyskolen her på Lillehammer. Og i tillegg så er landslaget etablert her. Det vil si at du kan komme til Lillehammer som 16-åring, begynne på NTG, og du kan være her ut karrieren. Det er litt sånn idyllisk følelse å stå på toppen. Det at du driver med en idrett der du bare kan slippe bommen og så sette ut for å fly. Og i hvert fall når du står her på Lillehammer, så flyr du jo på en måte utover byen. Det er litt idyllisk. Ja, medaljevinner og produsent i Lillehammer, det er altså. Men hockey. Du, Tom, sa at dette var en så stor dag for Norge. Vi er med i kvartfinalen etter 2-1 på overtid mot Slovenia. Dette er altså første gang vi er i en kvartfinale i OL noensinne. Og første seier i en OL-kamp siden 1994 i Lillehammer. I morgen skal vi spille mot Russland, eller russere mer. Hvor stort er dette, Tom?
Ja da. Så jeg sier at det stort hockey. Jeg skal ikke skryte på meg å være hockeyekspert, altså det kan jeg ikke, men jeg veldig glad i hockey. Men jeg leste det med at det veldig stort. Og det stort, for jeg veldig interessert i hockey. Og de har jo ikke akkurat... De tappet mot Sverige, de tappet mot... Altså de har liksom ikke vinnet noe. I dag måtte de, eller så var de ute. Og så var det 1-1. Så ble han, Alexander Bonsaksen, utvist. Og så satt han og så på, så kom han inn på, så ble han matchvinner. Det eventyr på overtid. Det betyr utrolig mye for dette rare hockeylandet, der vi har alt for få haller. Så det ikke noe rart at vi ganske mye dårligere enn, ikke ganske mye dårligere enn Sverige for eksempel. Og det en evig diskusjon. Du må ha anlegg for at det skal bli gode. Og i 94, da var jeg på Lillehammer og så på, jeg var også da det gikk opp i A-pillet første gang. Da slo de Østerrike en plasskamp 3-1. Det er altså sist gang vi... 94. Mm. Til og med jeg, nesten før jeg ble født. Nei, da var det ikke. Men hva er sjansene våre? Sjansene mot Russland? Nei, jeg vet da, Søren, ja. Vi har jo ikke akkurat noen god tracking-rekord mot som jeg har sett for mye på Slåpstad, så jeg bruker engelsk uttrykk. Tracking. Nei, vi har ikke så gode resultater mot Russland. De er gode. Det er Russland, det er Kanada, det er USA hvis de stiller lag, det er Sverige, det er Finland. Det er mange gode hockeynasjoner som starter. Men bare å komme til kvartfinale, hva målet, det har vi nådd, det synes jeg er superbra, selv om du, altså, det har ikke vært et supermesterskap, vi har vunnet en kamp da, men det var den kampen vi måtte vinne for å gå videre, så sånn sett betyr det mye, mye for norsk hockey, forhåpentligvis. Følger du med på hockey, var det sånn? Ja, litt. Jeg fikk se Norge-Sverige da, live, og jeg synes jo Norge holdt greit med i starten her, og så falt jo av når vi fikk annullert ene målet der, ja. Så det er jo en liten sjanse på at det er Russland, men Russland er... Det er nok garantert en mye større nasjon. Ja, det er det. Det du ser, sånn som hos Sverige, også skuddstatistikken og styr, men altså Norge er avhengig av, vi er en liten hockeynasjon. Vi kan hevde oss innebillene. Altså, det har skjedd under og før på idrett. I hockey skjer det ikke så ofte, men skulle Norge gå mot semifinale, da må vi faktisk hele nasjonen reise over og heie. Det har vært veldig gøy. Da blir det felles tur ja, til Sørkorea. Da drar vi over, ja. Nei, men det er bra. Vi er fortsatt med ishockey, men i curling så er vi dessverre ute. Og du, Tom, du kom jo med et lite stikk til våre norske curlinglag. Ja, jeg gjorde det i dag. Det var litt en konfeksjonsstikk da. Men det er sikkert bare for at jeg er en gammel grinebiter, og jeg begynner å bli dritleid i jævla buksene deres. Jeg synes det er, og da de ikke presterer, så blir det jolly greier for meg. De har ikke prestert, de har hatt noen gode kamper, men de bare tappte to kamper i dag. Og det er bye-bye til medalje. Og så kan jo de som kan curling, det er 4 år til neste gang jeg ser curling, for det er sånn er det. Curling er ikke noe stor idrett. Jeg synes det er kjempe presisjon. På et høyt nivå så er curling ganske spennende å lære seg regelverket. Men så er det de, jeg ser jo noen diskusjoner, kanskje at du skal sende et annet lag, for det er jo et lag som heter Team Steffen Valstad, som er vel omtrent like gode, så valgte de å sende Team Ulsterud på grunn av erfaring og sånt, så det, ja, det får vi aldri svar på, fordi at Team Valstad var ikke med. Men jeg synes neste gang, hvis Team Ulsterud skal være med, kan de skifte skredder. Det er mitt ringe lille håp. Men curling er jo, som du sier, en av de mindre idrettene, altså sportbegivenhetene ja, for oss nordmenn. Mm. Men du, Dennis, du var jo med på flere av disse mer sånn... Ja, de litt sånne andre sportene da, kaller, ja. Som ikke er så mange norske utøvere. Jeg synes, ja, det jeg så jo også curling live da, det er gøy det også. Mm. Jeg vet ikke, altså det jeg synes skulle ønske var større i Norge var short track, altså kortbane på skøyting. Ja, det var gøy. Ja, det var veldig gøy å se live, for det er jo action overalt, og det er skøyter og folk tryner og full fart, og både liksom en mot en og sånn lagversjon, når det er liksom... Fire av hvert lag, det er jo 100 stykker på banen. Det ser kaotisk ut. Ja, ja, men det går fort også. Det skjønner jo liksom systemet, da, ja. Det er veldig gøy å se på. Og det er stort i Sør-Korea, er det ikke det? Ja, det var veldig stort. De heia veldig på sine favoritter der. Altså, det var piping i øret, for å si det mildt. Ja. Så jeg skulle ønske det var større i Norge, altså. Ja. Det tror jeg det har vært interessant. Mm. Og aking var du også på plass for å se på. Hvordan var det? Ja, aking er jo stort i Norge, men kanskje ikke profesjonelt. Men det var jo kanskje ikke så gøy å se live. Det var liksom... Du ser jo mer på skjermen som å se på TV for å se tida og sånn. Ja. Så det var gøy det også, altså. Det var det. Men jeg må si, short track var... Av de sportene jeg ikke har sett fra før, da, så synes jeg det var det kuleste.
Hva er ditt beste minne fra Sør-Korea, vil du si? Hockeykampen var veldig gøy da. Og så fikk vi sett Super-G, tror jeg det var, når Svindal vant. Men fikk ikke sett han da, fikk bare sett alle de andre, for vi kom akkurat for sent til å se han. Så det var, var veldig gøy å se det live da, selv om han ikke ser løpet, men får se han vinne. Ja, han vant du utfor. Ja, utfor var det, sorry. Ja. I morgen så er det blant annet lagsprint i langrenn, og til tross for knivingen mellom Norge og Sverige som fortsetter på mange måter, så lovpriser en av våre største, ja, skal ikke si fiender, men duellanter Charlotte Kalla, Marit Bjørgen, med lovord om at Marit fortsatt er soleklart den største. Ja, Charlotte, du skal gå lagsprint sammen med Stina. Hva forventninger har du der? Nej, jag ser verkligen fram emot att få ställa mig på startlinjen imorgon. Det är en stor ära att få köra med Stina som är en så fantastisk skidåkare. Det kan bli en ny duell mot Marit Björgen. Vad tänker du om det? Jag tycker det ska bli jättespännande att försöka utmana Norge som är favoriter. Men samtidigt så vet jag att det är många andra lag också som har åkstarka åkare. Det kommer nog bli tätt imorgon. Många menar att du har tagit över tron från Marit. Är du enig? Nej, det är inte. Marit, hon är så himla grym och sättet hon åker stafettsträckan på nu senast vi stod på startlinjen, det var imponerande. Hur ska du slå henne på teamsprinten och tre mila? Jag ska göra mitt allra bästa och fokusera på min egna prestation, så hoppas jag att jag har dagen imorgon. Till slut, Saarinen menar att Marit är Tinas bästa skilöpare. Är du enig? Ja, solklart enig. Skriver under på det. Varför? För att hon har dominerat skidsporten under så många år. Det är så imponerande att hon fortsatt utvecklas som skidåkare. Det är inte bara det att hon håller sin höga kapacitet. Hon går hela tiden framåt. Charlotte Kalla kan bli norsk når som helst. Hun er en fantastisk god skiløper og er reflektert, liker henne veldig, veldig, veldig godt. Det er ikke alle svensker like godt, blant annet han i Expressen liker jeg ikke. Men Charlotte Kalla, ja. Og de svenske utøverne. Det er bra. Jeg måtte si det. Det er veldig bra. Vi trenger litt mer vennskap med vårt naboland. Ja. Men hva tror dere om lagsprinten i morgen? Jeg håper at Bjørgen vinner da, så hun tar den rekorden og får flest medaljer. Ja, men mangler en gullag da, for å få flest av alle. Så det var gøy. Det blir nervepirrende som alltid i langrenn. Men Norge bør jo ha det absolutt beste laget. Så jeg tror vi vinner. Vinner med cirka 2 centimeter i morgen. 2 centimeter. Vi må ha litt spenning. Ja. Tusen takk til deg, Thomas Dahlsberg. Og tusen takk til deg, Dennis Vareide. I morgen så ses vi igjen. Da kommer vi tilbake som vanlig med mer.